Nå skal vi bruke FFF-regelen for faktorisering og forkorting av brøker med flere ledder, teller og nevner. Det vil si faktorisering og forkorting av disse brøkene. Og med flere ledder, teller og nevner på disse brøkene, så kan det være greit å følge følgende fremgangsmåte. Og da må vi først finne fellesnevner for alle brøkene. Så må vi utvide hver brøk basert på fellesnevneren, og så må vi trekke sammen på felles brøkstrek, og til slutt regne sammen teller og, i telleren og forkort hvis mulig. Og da har vi følgende uttrykk. Da skal vi regne ut og skrive svaret så enkelt som mulig. Da har vi en flerledda rasjonal uttrykk eller brøk. Da har vi 1 over 3x minus 3 pluss x pluss 3 over x i andre minus 1. Pluss 1 over x pluss 1. Og målet nå er å bruke de reglene eller tipsene her til å løse denne oppgaven her. Og da må vi først finne fellesnevner. Og da kan vi være greit å se på alle de tre nevnerne vi har. Så da har vi først 3x minus 3. Det kan vi jo forkorte eller faktorisere til 3x minus 1 i parentes, der 3 ganger x er jo 3x minus 3 ganger 1 er minus 3. Så har vi x i andre minus 1. Med litt tenking så kan vi se at vi kan bruke tredje kvadratsetning her, for vi kan skrive x i parentes oppe i de andre minus 1 i andre. Og da kan vi få x pluss 1, x minus 1. X pluss 1, x minus 1. Og til slutt så gjenstår det x pluss 1. Og det kan vi samle til ett ledd, og ved å sette det i parentes, x pluss 1. Så fellesnevner, jeg skriver fn, det må være et faktor som, eller et ledd som inneholder alle disse uttrykkene. Så det må inneholde 3. Den må inneholde x pluss 1. Og så må den inneholde x minus 1. Og da ser vi at vi har funnet et fellesnevner som inneholder, som går opp i alle disse tre nevnerne. 3 ganger x pluss 1, ganget med x minus 1. Og da går vi til andre tips, eller andre steg. Utvid hver brøk basert på fellesnevner. Så da skal vi utvide disse brøkene basert på fellesnevner. Og da må vi se hva som mangler i de uttrykkene våre. Og da kan det være greit å først faktorisere dette uttrykket før vi gjør noe mer med det. Så hvis vi flytter det ned, og så skriver vi er lik, da har vi 1 over 3 ganget med x minus 1 pluss x pluss 3 delt på x pluss 1 ganget med x minus 1 pluss 1 over pluss 1. Og nå skal vi gange det med de uttrykkene, eller de faktorene, som hver brøk mangler. Så her ser vi at vi har 3 ganget x minus 1 i nevneren, så den mangler bare x pluss 1, så her må vi gange med x pluss 1 på teller og nevner, slik at nevneren blir lik fellesnevneren. Og samme logikk bruker vi på de andre også. Så da får vi 1 ganget med x pluss 1 delt på 3x pluss 1 x minus 1. Her skriver fellesnevneren direkte. Pluss x pluss 3. Og her ser vi at vi bare mangler 3-tallet, så da ganger vi med 3
teller og nevner. Ganget med x minus 1 pluss. Og på siste brøken så ser vi at vi mangler 3 ganget med x minus 1. Så da ganger vi med 3 ganget med x minus 1 på teller og nevner. Pluss 1 ganget med 3 i parentes x minus 1 delt på 3x pluss 1 x minus 1 er lik. Og nå går vi til neste steg, steg nummer 3. Trekk sammen på felles brøkstrek. Og da kan vi lage en felles brøkstrek, og så skriver vi opp det som er på telleren. Så først tar vi 1 ganger x pluss 1 i parentes. Det blir jo fortsatt x pluss 1 pluss 3 ganger x pluss 3 i parentes. Da får vi pluss 3 ganger x, det er 3x, pluss 3 ganger 3 er 9. Og så får vi pluss. Legg merke til at av og til så kan det være minus foran brøken, og da må du passe på å skifte fortegn på det som er i telleren. Så vær obs på det. Så vi har 1 ganger 3 ganger x minus 1 i parentes. Så da får vi 3 ganger x er 3x, pluss 3 ganger minus 1, det blir minus 3. Og dette skal deles på 3x pluss 1, x minus 1 er lik. Da kan vi samle uttrykkene nå. Da kan det være greit å begynne å legge sammen x-ene, og så etterpå konstantleddene. Så vi har x pluss 3x, det er 4x, pluss 3x, det er 7x. Og så har vi 1 pluss 9 er 10. 10 minus 3 er 7. Minus 7 delt på 3x pluss 1, x minus 1. Da er vi nær mål, og da ser vi på siste steget. Regn sammen i telleren og forkort hvis mulig. Og da kan vi forkorte. Og det ser jeg at på telleren så kan jeg sette 7 utenfor parentes. 7 ganget med x minus 1 delt på 3x pluss 1 x minus 1. For da ser vi at da kan jeg stryke x minus 1 mot x minus 1. De to leddene og faktorene, unnskyld. Da kan vi skrive 7 over 3 ganget med x pluss 1, som da er svaret. Vi kan la det stå sånn, eller så kan vi gange ut nevneren også, men det trenger vi ikke å gjøre.